Kjære landsmøte, Gro sine reformer med lengre fødselspermisjon, barnehageutbygging og pappaperm forandret Norge. Norske kvinner kom på både fødsels- og sysselsettingstoppen i Europa, samtidig som norske menn tok større del i omsorgen for barna når de var små. Selv fikk jeg mitt første barn før pappapermen kom, og kjempet hele 90-tallet innen både partiet og fagbevegelsen, både nasjonalt og internasjonalt, for mer pappaperm. Jeg er helt enig med Martin Henriksens beskjed til Høyre her på talerstolen i går. Ikke kødd med pappapermen. Nå stuper fødselstallene, og på sitt laveste nivå noensinne. Samtidig som ny forskning viser at pappapermen virker bra på hjemmebane, men dessverre ikke bidrar til økt likestilling i arbeidslivet. Trøndelag Arbeiderparti lytter derfor til alle de fortvilte foreldrene, jordmorforbundet, fagforbundet, som reagerer på den nye tredelingen av fødselspermisjonen. For svært mange mødre blir maks 7 måneder mammaperm rett og slett for lite. En rekke faginstanser og fagfolk advarer også. Høyresiden svarer med at mødre fritt kan velge å ta ulønnet permisjon eller ta ut ferie for å få lengre permisjonstid med barnet. Denne forskjellsbehandlingen gjør at familier med råd og ressurser får velge det beste for seg og barnet, mens andre ikke har samme mulighet. I praksis har Stortinget faktisk nå vedtatt at vi forbeholder flere uker til far enn til mor etter fødsel, når de 2 ukene med rett til omsorgspermisjon rett etter fødsel regnes med. Kjære landsmøte, mor og far er like verdifull som foreldre for barnet, men mor og far er biologisk forskjellig, og morsrollen krever mest tid første leveår. Det kan ikke vi oppheve med politiske vedtak. Venstre sier at mødrene som reagerer, at de ikke vet sitt eget beste. Jeg tror norske kvinner og norske barnefamilier vet sitt eget beste. Vi kan og bør ikke umyndiggjøre dem i sine liv. Vi eier ikke våre velgere. Vi tjener dem. Om vi ikke husker det, så bruker de makta si i valg. Senterpartiet har allerede vedtatt å se på ordningen på nytt. Vi risikerer å klamre oss til dagens ordning alene sammen med Venstre og SV, mot fagforbundet og et hav av fortvilte mødre og barnefamilier, våre kjernevelgere. Problemet med den nye tredelingen er ikke for mye pappaperm. Problemet er for lite mammaperm. Derfor bør Arbeiderpartiet se på utslagene av dagens ordning på nytt. Kjære landsmøte, jeg har med meg en beskjed fra landet der ut som vi må ta på alvor. Setninga som han Martin glemte i går. Ikke kødd med mammapermen. Takk.